Velkommen til Genopodden. Og denne gangen så er tema ikke mindre enn Genos internasjonale virksomhet. Det vet vi at det flere som har vært nysgjerrige på. Og vi skal se litt nærmere på hvordan Geno også jobber med eksport, og litt på hvordan de viktigste markedene til Geno også utvikler seg fremover. Og her i studio så er det som vanlig meg, Oda Christensen, og... Rasmus Langeved. Det er radarparet, det er det ikke? Jo, ja, det er en høyeste grad. Og så har vi fått med oss i den episoden her nå av Genopodden, så har vi fått med oss intet mindre enn Knut Ingolf Dragseth. Hei, hei. Som er leder for teknisk støtte og support, og hvis vi skal snakke om det internasjonale markedet, så må vi si Regional Sales Manager, og så kan du fortelle litt mer om hvilke områder du har, er ansvarlig for. Det høres jo fint ut over Regional Sales Manager, da, men det var mer et strev. Jeg driver på i Asia, og det som kalles for Pacific, eller Australia, New Zealand, det det som mine områder. Ikke sant? Det var der hvor jeg da fikk bare sånne små bokstaver her, hvor det stod liksom APASC, og det var derfor jeg løftet den ballen videre. Så, jeg var litt imponert over den, ja, den tipperen, ja, og så tenkte jeg du skulle få ta introen på den. Det er jo et ganske stort område som du også har ansvaret for, så veldig spennende å bli, glede meg til å høre mer om det markedet også. Men Knut Ingolf, vi er jo ute i flere markeder, kanskje en 30 land som vi eksporterer genetikk til, og mange lurer jo på hvordan dette her egentlig går, og kan du si litt om, gi noen tal for hvordan den økonomiske utviklingen har vært for eksporten til Geno? Ja, siden vi begynner med eksport, så har jo globale eller eksporten tilført Geno, eller kjøpt produkter fra Geno til en verdi til ca. 55 millioner norske kroner. Og så er det noen royalty-inntekter på ca. 17 millioner. Og det er jo på en måte de produkter som Geno Global handler av Geno SA. Vi må jo litt inn på organiseringen til dette her, for å på en måte skjønne hvordan dette her fungerer. Mens Geno Global AS, de kjøper jo dere produkter, selger dem videre, og der er det jo en del kostnader, så der er det jo et negativt resultat til nå. Men det betyr ikke det at det ikke har tilført moderorganisasjon noen ressurser, så det er viktig å skille litt på det. Ja, jeg tror det er en viktig presisering, for det blir jo ofte fokus på liksom resultatet i Geno Global isolert, ja. Og det er ikke hele historien. Nei, det er ikke det. Men kan du si litt om hvorfor er eksporten så avgjørende for Geno? Det skjer jo det at norske markedet, det er jo det viktigste markedet for oss, og det er jo på en måte det norske bondene er her før. Samtidig så skjer det så det at kutallet det synker år for år, og med avlsarbeidet vårt så greves jo vår egen grav langsomt og sikkert. Det blir bedre og bedre fruktbarhet, høyere produksjon. Markedet, mjølkemarkedet er begrenset, så det betyr jo færre dyr og færre insemineringer per dyr, og da dermed lågere inntekt til Geno. Så det er jo bakgrunnen for det at det skjer det at skal på en måte greie å finansiere avlsarbeidet vårt, for det blir dyrere og dyrere å drifte et godt avlsarbeid, så må oss ut og tjene penger. Skal vi ha råd til å drive med embryo, skal vi ha råd til å drive med GS-testing, skal vi på en måte lønne alle de her fantastiske forskerne våre som sitter og jobber med avlsutviklingen for å få så rask avlsframgang som mulig, så må vi ut og hente inntekter andre plasser fra inn i det nasjonale markedet. Så det er begrunnelsen for at vi vil ut, skal tjene penger, rett og slett. Ja, så det er jo egentlig en forutsetning for en nasjonalt avlsarbeid på storfe. I fremtiden, at vi lykkes og får noen inntekter fra eksporten? Ja, det er det. En skal ikke male fonden på veggen, men færes ikke noen inntekter fra eksporten, så vil det seg etter hvert bli utkonkurrert fra andre raser som har en raskere avlsfremgang, og som da vil ha et bedre produkt i markedet. Men det håpes jo å unngå. Ja, og derfor er det vel kanskje også at vi ruster oss litt annerledes mot fremtiden på det internasjonale markedet. Vil du fortelle litt om hva som skjer med, vi har jo Geno Global som hvor det skjer en del endringer rent strukturmessig?
Ja, Geno Global har jo vært litt sånn fram og tilbake. Det startet jo som et eget selskap, som et AS, og det er det i og for seg nå også. Men nå er det jo mer et papirselskap med et organisasjonsnummer, men det er ingen ansatte der, det er bare en plass der pengene er innom. Men i fremtiden så har vi tenkt å vekke Geno Global AS til livet, så en del av oss som nå jobber i Geno SA blir overført til Geno Global, så nå blir det en egen levende organisasjon med ansatte og en ledelse og et budsjett, og den globale satsingen skal drives via Geno Global AS, så det er nytt. Det er også for å få et bedre fokus på det internasjonale markedet, og vi ser jo også at vi får flere internasjonale kollegaer etter hvert også? Ja, det er veldig spennende å jobbe sammen med dem. Og så har vi jo nå drivet stort sett med distributører i de forskjellige markedene. Mm. Planen fremover er jo å lage egne datterselskap, altså at det er Geno Global som er aktøren i de her markedene og som selger produkter direkte til sluttkunde eller via inseminører, veterinærer, litt ettersom hva strukturen er i det markedet vi er inne i. Mm. Men vi har jo hatt, og vi viderefører nå en avtale med ABS, det amerikanske selskapet som en av de store aktørene på seminmarkedet. Ja, det stemmer det, ja. Men hvilke områder er det dekker den avtalen der ABS på en måte er vår distributør på? Det er jo først og fremst USA, og så er det noen land i Europa, Italia, Frankrike blant annet, og så er det jo Australia som blir dekket av den avtalen der. Og der er det jo mer som en partner, så har jo en avtale som går på en grunnpris på dosen, og så royalties inn til Geno Global ettersom hva salget er. Så der er det jo et samarbeid. ABS er jo en stor, tung aktør internasjonalt sett, og de har jo også genetikk som fyller ut vår genetikk. For det er jo kryssningsavl som er på en måte mest aktuelt i utlandet. Og da trenger man jo også Holstein genetikk og kanskje også kjøttfe med kryssning med kjøttproduksjon i mjølkeproduksjon. Mm. Og så har vi jo et selskap i Nederland som heter Exaris. Der har jeg vært så heldig at jeg har vært og besøkt de og sett hvordan de jobber også. Der også er det endringer som skjer fordi at vi også ser at det er et behov for å skru oss tettere inn i det internasjonale markedet, for å si det sånn. Ja, jeg ser jo det at det er viktig å knytte de her datterselskapene så tett inn til Geno som mulig. Exires er jo 90% eid til Geno, og der er det litt annet forandringer i bemanningen for tida. Så leter etter en ny daglig leder, og ønsker da å knytte både daglig leder og alle de ansatte i Exires nærmere inn til oss i forhold til at de nå har vært litt mer selvstendige. Kan vi ikke si at de har vært ute på vivanke, men de har på en måte driftet markedet helt selv. Så nå ønsker vi oss å knytte dem tettere til oss og være med og drifte på en annen måte. Ja. Og jeg som jobber med kommunikasjon, jeg vet jo hvordan det er å bygge mange merkevarer, og det er klart at det, sånn sett så vil vi få en renere merkevarebygging også, så det setter jeg veldig, gleder jeg meg veldig til. Det er bra å høre at du har trua, Oda. Ja. Veldig trua. Hvilke markeder er det som man vil sette inn trøkket på fremover? Så vi har en prosess nå å kikke på de her forskjellige markedene, så har vi splinket ut tre marked i tillegg til dem som er inne i ABS-avtalen. Og det er Kina og Polen og New Zealand. Kina er jo den femte største mjølkeprodusenten i verden. De har 13,5 milliarder kyr og 300 millioner bønder. Så der er det er litt jo andre tall enn det vi ja, det er jo et stort potensiale der, det er det. Så det er et veldig spennende marked, samtidig så er det et marked med stor konkurranse, for det er jo mange som ser mulighetene i Kina. De jobber nå for å få opp egen mjølkeproduksjon. De importerer mye mjølk per i dag, men har en målsetting om å produsere selv for å dekke behovet til innbyggerne sine. De har en målsetting på å komme opp på et mjølkeforbruk på ca. 3 dl per person per dag. Hvor stor økning er det i forhold til det de ligger på i dag? I dag ligger de rett under 1 dl, ja. Så de må jo gange med 3 da, ja. I forhold til det forbruket som de har i dag. For der har myndighetene gått inn og sagt at det er myndighetene som sånn sett setter
akkurat det volumet på forbruk, fordi at de ønsker at flere folk skal drikke melk? Ja, det kostholdsråd og på en måte myndighetene som anbefaler det til sine innbyggere. Og så ser det seg at det kommer en kjøpesterk middelklasse i Kina. Det er ca. 600 millioner som regnes som øvre middelklasse og overklasse. Intet mindre. Intet mindre. Og de her de ser jo, eller har en litt annen livsstil. De har liksom kommet over det daglige brød. De er på et litt annet nivå og ønsker å assosiere seg med bærekraftig og sunn kost, aktiv livsstil. Med friluftsliv og mer kanskje litt av de nordiske verdiene som oss ser her i Norge. Så sånn sett så passer Geno og den norske røde kua godt inn i det bildet der. Mm. Ja, for rød betyr også, er det en lykkefarge, er det ikke det? Rød er en lykkefarge, ja. I Kina, ja, ja. Så her er det mye som klaffer. Det vil ikke dermed si at det biter oss selv. Det kreves nok ganske mye arbeid å komme inn på markedet der. Ja. Det gjør det nok. Og så leste jeg jo et sted nå også at Tine ønsker å eksportere melk til Kina, så vi får se da om det er Norge som tar over Kina. Ja, til nå så har vi 0,5% av markedet, da, så det er jo det er et stort potensiale. Det er det. Men så har du de andre markedene, det som er litt nærmere oss for eksempel, hvis vi snakker om Polen. Polen er jo et veldig spennende marked. Det er den tredje største mjølkeprodusenten i Europa. De eksporterer mye mjølk til de andre østblokklandene og andre europeiske land. De har en ganske konsentrert mjølkeproduksjon. Det er tre regioner i Polen som er tung på mjølk. Så det vil si at det er enklere å distribuere til Polen enn det til mange andre land. Og så har det jo gjennom tiden vært ganske god kontakt mellom Polen og Norge på landbrukssiden. Veldig mange polakker som har vært i Norge og jobbet på gårdsbruk, kjenner rasen ifra før. Mange av dem snakker også norsk, så er jeg ikke så ukjent i Polen som i mange andre marked. Jeg sa jo at jeg hadde en distributøravtale der med PH Konrad, en aktør som også selger landbruksutstyr inn til Norge. Så der kjenner det markedet litt ifra før. Hvordan er strukturen på bruket i Polen? De er litt større enn oss. Gjennomsnittsstørrelsen på bruk er vel, på antall dyr er vel mellom 200 og 500 mjølkkyr. Mm. Det er ikke så veldig mange som er veldig stor, så det er en ganske lik struktur som i Norge egentlig, men med litt større bruk kan du si, jamt over. Mm. Men det er en voldsom utvikling i polsk mjølkeproduksjon, det satses og investeres på? Ja, de investerer, og det er mange som, det er jo litt den samme utviklingen som du ser i Norge, at to-tre små gårder blir til en stor, og så investerer de i moderne driftsapparat og produserer godt med mjølk. De har jo en meieristruktur som er litt annerledes inn i Norge, der er det jo mange forskjellige selskap. Noen er kooperativ, noen er privateid, noen går og har egne meieri eller fredle mjølka selv og selger direkte til forbruker. Så det er kanskje det som skiller Polen mest ifra det norske markedet. Og så har du Down Under. Ja, så langt bort som det går an å komme. Også et veldig spennende marked. Det er det. Det er jo et marked som er helt forskjellig fra Kina. Kina er jo høy ytelse, full gass, mens New Zealand er litt i andre enden. Der er det beitebasert, finnes nesten ikke fjøs, de har en mjølkstall med tak over, og så går dyra ute hele året. Ekstensiv drift, mange mjølker bare en gang om dagen. Det er lite kraftfôr, det er mye gras, og det er ikke så høye ytelser, men de er opptatt av innhold, tørststoff i mjølk, det er det som det markedet betaler etter. Og så har jo det newzealandske markedet kommet litt i utakt, eller mjølkeproduksjon, mjølkeindustrien i New Zealand har kommet litt i utakt med resten av befolkningen. De er store, de legger beslag på mye areal, de er beskyldt for mye forurensning til vatten og luft. Og nå truer jo den newzealandske regjeringen med å innføre det de kaller for rap- og prompskatt på dyr, for å få ned drivhusgassutslippet fra mjølkeproduksjon.
Så der menes jo at vi har noe å tilføre med vår satsing på blant annet metanmåling i Norge og avl på dyr som slipper ut lite metangass. Det at vi har en kombiku, der du kan produsere kjøtt og mjölk på samme dyra, vil også få ned utslippet. Så jeg mener det at vi har gode argument for å hjelpe New Zealanderen til å møte de her kravene som resten av samfunnet stiller til dem. Ja, og det nettopp akkurat den, det med den, å forstå markedene som så utrolig viktig. Og jeg har jo da fått lov til å ta en prat med en kollega som faktisk sitter til daglig i Italia, Diego Galli, så vi skal ta en liten reise faktisk til Nord-Italia og ta en liten prat med Diego og høre hva han tenker om det internasjonale markedet og også trendene som han ser framover. Du får helse. Det skal jeg gjøre. Ciao, ciao. Ok, ciao Giuseppe. Ciao Diego. Dunque, un anno e mezzo circa che lavori nel... Ja, jeg var så heldig at jeg fikk en liten prat med Diego Galli faktisk i Italia. Og i Italia så skjer det jo, kan jo ting plutselig skje, så det ble ikke jeg som intervjuet Diego, men det var Diego Galli som da vår representant for markedet i Europa, i Geno. Han intervjuet Giuseppe Nugara, som en av salgsrepresentantene for ABS Italia. ABS vår distributør i Italia, blant annet. Så de hadde en veldig interessant prat. Vi fikk lov til å besøke et par produsenter, og Diego spurte blant annet Giuseppe, hva det som gjør at kundene fornøyde med NRF? Giuseppe har jobbet halvandet år i ABS, og det som han ser at kundene særlig fornøyde med at det et dyr som foreffektivt. De har få problemer med kua i fjøset, og at produksjonen på et nivå som er godt, og som også matcher Holstein-nivået. Og at de faktisk også ser en ku med godt velferd, altså en god dyrevelferd, som også viktig. Og så sier han også at det viktig at kundene da også følger mulighetene som NRF gir i avlsplanen til hver kunde. Og et annet spørsmål som Diego da stilte til Giuseppe hvilken ku det vi ser om et par år? Det vil da si hva som trendene framover i markedet. Og der sier Giuseppe at det som i resten av Europa. Vi kommer til å se at det blir mer fokus på det med foreffektivitet, og også på hvordan man faktisk får mest mulig ut av vannmengde. Det jo noe som vi ser har blitt et tema i hele sommer, og som selvfølgelig et tema som kanskje klarere fremme i den delen av Europa som Italia ligger i. I tillegg så mener han også at det viktig å ha en ku som forurenser mindre, at vi får mer klima- og miljøriktig ku. Og også en ku som spenstig og som har god dyrevelferd, og de snakker også en del om det med altså Ben Essere, som da velferd, og også en del om det med å ha mindre medisinering og mindre antibiotika, som også selvfølgelig en av fordelene som vi har med norsk rødt fe, og også med drifta som vi gjør i Norge. I tillegg så stiller også Diego spørsmålet om Redex, og at de ser at det en økt interesse også i Europa rundt kjønnsseparering rett sed, og Redexen selvfølgelig godt fremme. Og han sier at det det et ord som helt klart fremme hos hans kunder, og det fertilitet. Og kvaliteten på Redexen selvfølgelig også veldig god, som gjør at han får kunder som veldig, veldig fornøyde med det produktet. Og det en veldig, veldig godt fornøyd Giuseppe Nugara som Diego Galli har hatt en prat med i Italia. Ja, Tuttingalf, det jo kryssningsmarkedet som liksom der vi skal inn. Kan du si litt om hvordan interessen for kryssing på storfesiden i de ulike markedene? Hvordan utviklingen på?
Det varierer jo litt. Du har jo fremdeles marked som hell på renrasa dyr, og det er liksom løsninger. Men så ser man det at den verdensledende rasen, da, Holstein, begynner å få noen problemer, blant annet med innavl, fruktbarhet. De har gjort store fremskritt i det siste, men likevel så ligger de veldig langt etter norsk rød genetikken. Så det er jo for å rette opp i det som på en måte mangler i de rene rasene, at kryssningsavlen kommer inn. Du får en additiv genetisk effekt når du krysser inn forskjellige gener, pluss at du får den der heterosiseffekten, eller kryssningsfrodigheten, når du krysser inn. Og så begynner jeg etter hvert å få gode data som viser det at den første generasjonen, den er kallet F1, de mjølker bittelitt mindre inn i rene Holstein, men du tar at mye på utgiftssiden i form til bedre fruktbarhet, bedre helse, lengre levetid og lettere å håndtere, mindre fødselsproblemer og mange fordeler med å drifte. Så argumenterer jo litt med utgiftssiden, at man ikke må glemme den i forhold til inntektssiden. Og så skjer det jo det at de neste generasjonene, F2 og F3, der behelder du mye av de fordelene som du har med norsk rød genetikk, samtidig så kommer de etter på produksjonen, så de produserer faktisk bedre enn en ren Holstein. Så det er gode argumenter for å starte med kryssningsavl og for å drifte med det. Litt av utfordringen er jo tidsperspektivet i dette her, for det tar så utrolig lang tid ifra en kunde i utlandet kjøper genetikk til oss, tar den fær produksjonsdyr der den kan se hvordan den genetikken virker. Mm. Men det er et sånn to-ras-opplegg med NRF Holstein, er det som vi primært ønsker å selge inn. Vi vet jo USA blir også brukt en del jersey til kryssing, sånn at NRF kommer inn som den tredje rasen. Ja, det er forskjellige strategier på dette her. Det er både den to-rasekryssningen og den tre-rasekryssningen med litt forskjellige raser. Jersey er populær, Flekkfjie er også brukt som en tredje rase inn. Geno eller Geno Global ser det nok som enklest å håndtere en to-rasekryssningssystem. Det er lett å gå seg vill når du ikke har gode, kan du si, opptegnelser på avstammingen til dyra din, så er det litt vanskelig å våtte hvem skal egentlig krysse med til neste nå. Det er litt enklere med en toveiskryssning. Men når jeg har vært ute og i utlandet og snakket litt om hvordan vi driver, altså hvordan vi er eid og bygd opp og hvordan vi faktisk også driver avlsarbeidet vårt, så virker det jo som at det er litt annerledes enn i andre land. Er det? Ja, det er stor forskjell. Geno er jo et kooperativ eid til bønder i Norge, og det er jo den norske bonden som opp gjennom året har bestemt avlsmålet. Og som da har lagt vekt på det her med fruktbarhet og helse og ikke bare produksjon. Så det er unikt. Og så er det også unikt det at vi har en nukleus, som vi kaller det, eller en avlskjerne på ca. 200 000 dyr, det vil si så godt som alle NRF-dyra i Norge. Mens mange av de andre selskapene, der har de ikke noe system for å registrere produksjon eller sykdom eller de fenotypiske, eller hva styra presterer. Så der så betaler de noen utvalgte bønder for å gjøre de registreringene, og det er dyrt, og da får de kanskje en avlsnukleus på mellom 15 000 og 25 000 dyr i forhold til våre 200 000 dyr. Og det er en stor fordel når du skal avle, for du har større moment og får bedre fart i avlsomgangen med en stor nukleus. Og lettere å unngå innavelsproblematikk. Så registreringen i kukontrollen er litt av fundamentet egentlig for at vi har muligheter til å konkurrere internasjonalt på? Det er det som er gullkista vår. Registreringssystemet, det at det har tilgang til slaktedata, at det har tilgang til data ifra meierier på alle vis, det er på en måte systemet som er gullkista vår. Og det er jo det som er grunnen til at det har verdensledende genetikk. På fruktbarhet er det jo ingen som slås. På helse ligger vi helt i verdenstoppen, ligger litt etter på produksjon i forhold til de rasene som er avlet for ren mjølkeytelse, og så har vi noe å jobbe med når det gjelder djur og kløver. Det er vi klar over, og det jobbes det godt med. Men det er jo veldig sammensatt marked vi henvender oss til, alltid fra, ja, du prater om New Zealand, beite og lav avdrott, og til intensive systemer med veldig konsentrert fôr, og du har
Og du har noen som vil ha mye volym, og så har du noen som vil ha mye tørst og for osteproduksjon, og det er jo forferdelig sammensatt bilder. Liksom, har vi genetikk som på en måte kan ha noe tilby til de ulike segmentene her, eller er det enkelte som vi rettes mer inn mot på? Nei, det er litt fascinerende å se det at vi har varianter og okser som passer godt inn i de her vidt forskjellige driftssystemene. Men det er ikke de samme oksene. Vi kan på en måte ikke se på NRF som at det er NRF selv. I New Zealand for eksempel så selges kun kolla NRF. Kun kolla A2-NRF for å være litt mer precis. Så der er det et begrenset utvalg til okser som på en måte er aktuell for det markedet der. I Kina, delvis og USA, så er det de her med høyest produksjon. Der er ikke tørststoffinnholdet så viktig. Så der er det et annet utvalg av oksat som oss kan selge til. Så det som er fascinerende, det er at vi har genetikk som passer inn i veldig mange forskjellige driftssystem, veldig mange forskjellige klimasoner, og oss finner på en måte dyr som kan konkurrere. Men alle dyra kan ikke konkurrere i alle marked. Det har oss vært klar over etter hvert. Men utrolig spennende å kunne legge de her kabalene med hva som passer til hva. Ja, det er det. Og markedsføringsmessig også, vet du, så er det spennende det her. Og hva er det på en måte du skal fremheve i de forskjellige markedene? Ja, ikke sant? Så. Veldig. Ja, så det blir jo, man må jo ha ulike, ja, angripe de ulike markedene på ulike måter da, for det er ikke nok å lage en markedsplan som passer alle sammen. Nei, det hadde vært for lettvint da, vet du. Ja, det blir lite krevet. Ja. Ja, nei, vi begynner vel å nærme oss. Ja, vi pleier vel egentlig å be gjesten vår om å komme med et godt råd, men denne gangen så har vi vel egentlig... Vi vrir litt på flisa denne gangen, og så spør jeg om et tips, altså. Ja. Og jeg var liksom innom flere varianter, men jeg lurer på om vi skal høre om ditt tips. Hva er Geno Globals viktigste marked om 5 år? Det tror jeg er Kina. Størst potensiale, størst risiko, men hvis vi lykkes der, så vil det være et kjempefint marked for oss. Mm. Det blir spennende. Nei, det her hører jeg jo at vi kan snakke mer om, så vi kommer til å invitere deg tilbake igjen. Vi er Knut Ingolf, det her vi får høre om hvordan det går fremover i de forskjellige markedene. Så jeg må bare si tusen takk for at du kom og delte både kunnskap og innsikt. Og du finner denne Genopod-episoden her, finner du selvfølgelig på alle de vanlige podd-appene, alle stedene hvor du hører på podcast, og selvfølgelig også på geno.no. Ja da, og eksporten blir litt noe mindre viktig for Geno fremover, og så må vi ikke glemme det at vi holder populasjonen samlet, at vi har en avlspopulasjon i Norge, og medlemmers oppslutning om kukontrollen, og at vi får inn data på alle disse her registreringene på hvordan disse dyra presterer. Det er hele fundamentet for at vi kan ha mulighet for å oppnå en suksess. Veldig godt poeng, og så vil jeg bare si også, hvis man er mer nysgjerrig på det internasjonale markedet, gå gjerne inn på norwegianred.com. Der ligger også internasjonale podcast-episoder faktisk på engelsk. Stemmer det, ja. Takk for at du fikk komme. Det var trivelig. Tusen takk. Tusen takk.